fjern den tyggisen, salamander. Det er salamander uten A. Fjern tyggisen? Det er nikotintyggegummi. Det slutter jeg ikke, så jeg må ha. Fjern den nå. Det var en helt vanlig 17. mai. Fint vær. Ingen store tumulter. Kjøpte is, krem. Stoppa noen fulle russejenter. Hei, stopp! Er du berusa? Kom til poenget. Rutine ved skadet dyr. Vurdere dyrets tilstand. Dersom dyret tydelig lider, må avliving skje umiddelbart. Avliving. Gunnar! Trekk til denne. Da må jeg avlive den. Du skjøt hesten. Gunnar. Hesten! Jeg prøvde bare å gjøre det som var riktig. Gunnar? Hei, du der! Er du der? Så gjør den også forskjell. Du skjøt hesten, slo den med en tuba og rygget over den med bil. Jeg vet at vi ba dere politifolk om å bli litt mer synlig i gatebildet, men det var ikke akkurat dette vi ba om. Vet du hva som er det enkleste å gjøre her? Det er å si at du har sparken. Og derfor gjør jeg akkurat det. Du har sparken, salamander. Det ønskelige hadde vært at jeg kunne avskjedige deg med en gang, men etter reglene som kom i 2001 har alle yrkesgrupper, inkludert politiet, rett på 3 måneders oppsigelse. Ok. Men siden du nå en gang er en vandrer i PR-katastrofe, så kan vi selvfølgelig ikke beholde deg her. Og du kom dessuten inn der via utlendingskvoten. Så... Ja, uansett. Helfjord? Helfjord. Hva er Helfjord? Det ligger helvetes langt oppe i nord. Og du har å melde deg i Helfjord. Innen 24 timer, salamander. Og der skal du være i 3 måneder og være lensmann. Og så er du ferdig. Og jeg skal aldri se deg mer. Men hva med om jeg gjør en god jobb der oppe? Det kommer ikke til å skje. Salamander.